Morten, har dere Bibelen her? Bibelen? Ja, verdens bestselgende bok. Faktisk den viktigste rettledningen for alle oss mennesker. Det er jo kanskje den boken de fleste mennesker bruker til å basere livet sitt på. Hvem er det som har skrevet den da? Det vet jeg ikke. Vet du ikke? Du baserer hele livet ditt på ei bok, og så vet du ikke hvem som har skrevet den? Nei. Hva handler den om da? Den handler om en kar som heter Jesus. Han blir født i en stall, og så vokser han opp, og så gjør han en hel masse triks. Blant annet så går han på vannet, så blir han drept, og så står han opp igjen fra de døde. Sto opp igjen fra de døde, ja. Ok, ja. Ta så prøv å kikke i hylla for Stephen King, du. Takk.